gode Senterpartivenner. Nils Tredal var leder I Bondepartiet fra 1938 til 1948. Han sa, «Hva det vi vil? Det ikke bankbøker og mammon. En må ha penger for å leve, men penger ikke målet. Målet likeverdige kår, kulturelt, sosialt og åndelig. Vi ikke bare av støv, vi mer enn støv», sa Tredal. «Vi forvalter en stolt arv, en verdiarv som setter mennesket I sentrum. Å være til mye, å høre til mere. Tette fellesskap gjør oss sterke, og det gode samfunnet bygges nedenfra. Jeg blir stolt når lille Senterpartistyrte Rindal kommune får Europarådets pris for gode tjenester. Og da får det så være at Sanner samtidig sier at kommunen ikke livlaget. Jeg blir stolt når lille Senterpartistyrte Lærdal reiser seg I dugnadsinnsats på liv og død når katastrofen treffer. Det ikke robust, sier ekspertene. Nei vel, sier jeg. Folk som tar ansvar, det robust. Folk som ikke venter på at noen fra øvrigheten med fullmakten I orden skal komme og ordne opp, men som går inn og gjør jobben. Jeg meldte meg inn I Senterpartiet I EU-kampen. Jeg ville kjempe for folkestyre, for miljø, for solidaritet. Jeg ble begeistret av Anne Enger og hennes engasjement. Hun snakket om de nære ting, men med en høy himmel over. Senterpartiet kjemper for fellesskapets eierskap til fisken I havet, fordi det handler om arbeidsplasser og verdiskaping langs hele kysten. Men det handler også om folk I utviklingsland som fratas sine lokale ressurser for å gi plass til internasjonale selskap. Vi kjemper for norsk matproduksjon over hele landet. Det for å sikre et levende landbruk og trygg mat til oss som forbrukere. Men det handler også om småbrukeren I Mosambik som presset ut av eget lokalmarked fordi eksportsubsidierte landbruksprodukter fra rike land billigere. Senterpartiet slår ring om fellesgoden I velferdsstaten for å ta vare på kanskje det mest vellykka systemet som noen noensinne I verdenshistorien har klart å skape. Og det den samme kampen mot økte forskjeller som vi ser I land etter land I Europa. Nasjonal råderett over ressursene har lagt grunnlag for vår rikdom og for bosetting og næring over hele landet. Jord, skau, vann, fisk, mineraler, olje, gass. Og utifra det har vi utviklet kompetanse I verdensklasse innenfor skipsfart, leverandørindustri, marine og maritime næringer og energi. Nå har tiden kommet for kloke og langsiktige løsninger. Kortsiktighet kan føre til gale valg for vår generasjon og kommende generasjoner. Vi forstår forvalteransvaret I Senterpartiet. Vi har gården, jorda og kloden til låns fra våre barn og barnebarn. Hver eneste dag utfordrer Senterpartiet. På desentralisering, på kommuneøkonomi, på struktursaker, på EU, på EØS. De blå-blå skulle inn I EU for å påvirke. Men I viktige nasjonale interesser, der vår regjering sto fast I 8 år, trengte den blå-blå regjeringen mindre enn 8 måneder på å gi opp. Inn I EU for å påvirke, det betyr I praksis inn I EU for å bli påvirket. Jeg vil være med å bygge laget I Senterpartiet. Jeg vil gjøre Trygve til en enda bedre leder. Det når vi har løftet I flokk og bygd allianser at Senterpartiet har vunnet sine historiske seire. Anne Enger sa, «Ikke noe parti kan bygges på enkeltpersoner eller stemningsbølger. Vi vinner som et lag, og vi taper som et lag.
Alle skal æres når vi lykkes, og alle må ta ansvar når vi møter motgang. Så til sist. I den prosessen her har jeg ikke stilt noe ultimatum. Men jeg liker ikke å bli misbrukt I et taktisk spill om stemmer sammen med stortingsrepresentant Janne Sjelmo Nordås. Flere, også I valgkomiteen, har bedt meg om ikke å stille til valg som annen nestleder I dag. Men for meg så ble det rett og slett feil. Men jeg stiller til valg som første nestleder, og jeg ønsker å velge som det. Jeg ber derfor landsmøtet ydmykt om at den åpenheten jeg viste komiteen ikke brukes mot meg, men at de som ønsker meg som første nestleder, stemmer på meg som første nestleder. Jeg velger meg april, I den det gamle faller, I den det ny får feste. Det volder litt rabalder, dog fred ei det beste, men at man noget vil.